Eskal, i utgangspunktet prate om et tema som både Olav Urbø og Hannevold var inne på, så jeg skal prøve å gjøre det litt kortere enn jeg hadde tenkt. Jeg vil starte med å si at dette var en fantastisk dag for oss som er en del av menigheten. Og det er synd at ikke vi er samlet, for det har blitt en kveld som vi har kjent til å huske resten av livet. Vi har fått en tale i dag av vår leder, som er på høgde med det jeg kaller Kennedy i sin velmaktsdage. Vi har fått vår tids Kennedy i forhold til å stå opp som en leder for Senterpartiet. Vi vet hva vi har, vi vet hva vi går inn i valgkampen med. Mitt innlegg skulle i utgangspunktet ta utgangspunkt i energisituasjonen, og jeg vil være direkte på det. Vi står overfor en omstilling, en grønn omstilling, som vi alle er enige vil komme med full tyngde. Vi står framfor en situasjon der næringslivet og ikke minst kommuner og fylke må være med på en nytenking i forhold til det å være med og fornye seg. Og vi står framfor en endring i samfunnet som er ganske formidabel. Litt av utfordringen, ikke bare litt, men kanskje den aller største utfordringen er ikke nødvendigvis tilgang på energi, men mangel på nett. Vi har altså i store deler av Møre og Romsdal, som jeg kommer ifra, områder som ikke har tilgang på energi. Jeg har et godt eksempel fra min kollega i Misund, varoverfører i Molde. Han har ikke strøm å tilby industrikundene i Misund hvis de vil bygge ut sine anlegg. I min egen kommune Stranda, som står overfor enorme utfordringer knyttet til 26-vedtaket, altså nullutslippsvedtaket, så har vi ingenting å tilby til den omstillingen vi må gjennomføre i Geiranger verdensarvområdet. Her må altså staten Norge og regionale myndigheter i lag med kommunene sørge for at vi nå faktisk får en mulighet til å være med på den nye tida. Denne muligheten får vi, og vi er villige til å ta den, men da er vi nødt til å jobbe i fellesskap. Så klokka er forsvunnet, så jeg vet ikke hvor mye tid jeg har igjen, men jeg vil bare helt til slutt oppfordre nå til at vi tar talen til lederne inn i hjertet og går ut i valgkampen med den tyngde som det trengs. Takk.